menneske som har satt seg inn i kaffesorter. Jeg skal ha en god kopp kaffe, og det får greie seg. Men kunne du være vennlig og gjøre et valg? Vi har altså cappuccino, vi har mokka. Vi får gå et annet sted. Hvis ikke dere har alminnelig kaffe, så kan det være det samme. Jeg vil ha kaffe. Vi kan mikse, blande. Nei. Mokka Nei. Og cappuccino. Jeg skal ikke ha sjokolade, ikke kaffe. Jeg skal ha kaffe. Hvilken sort? Får jeg kaffe? Vær så stille og henten, er de snill. Hei! Hallo, Wenche. Åh, nå skal du vel også ha en kopp kaffe? Ja, jeg trodde også det. Nettopp det, jeg vil også ha kaffe med deg. Jeg skal ha en kanne med kaffe, og det skal være evergood, og det drikker Per Obel også.